Mr. President, well, one or two points I'd like to make, if I may. Go ahead, General. One. Our hopes for recalling the 843rd bomb are quickly being reduced to a very low... Kjære Gud, jeg er med en større bolig. I det minste, bare litt større. Spar meg, ungdom! Det er utenfor min makt! Du har ikke egen kapital! Har du ikke hørt om boligsparing for ungdom?